når vi skal avslutte med de norske hopperne i sesongen 2013, og det er sølvmedaljevinneren da fra Vikersund-VM, Rune Welta. Og det er ikke så gærne forhold nede i bakken hvis han kommer seg dit ned nå. Det gjør han jo vanligvis, og det er faktisk litt imot helt nederst, så hvis du hopper godt, så vil han få utnytte de forholdene der nede. Og vi ser hva Welta kan få til i forhold til Kasai. Og Rune Welta glir nedover, og Rune Welta er med i teten! En kjempefin avslutning av Welta, som en gang har vært på pallen i denne sesongen. I Wisla klarer han Kasais 417,8. Han får 217,5. Det er samme som Kasai, og han opplever 20 i stil. Det er veldig sjelden vi har sett nordmenn med 20 i stil. Han får 20 av dommer. B, det er fortjent. Og du, verden og morsomt dette var for Rune Welta av norsk hoppsport, at dette kom akkurat her. Når de andre svikter litt, så kommer Welta, og litt overraskende, han har jo ikke vært der helt, og så kommer han nå i siste rennet, og han hopper såpass bra at han får det lille puffet der nede og går i ledelsen. Det er meget bra jobba. Ja, det er, har 58 stilpoeng, bare så vi har det klart når vi skal ha de neste her. Og den første som skal forsøke seg på Welta er da Freund. Han gjorde det ekstremt bra uten Anders Jakobsen, og så fortsetter han å levere i dag med Welta som kommer baknifra og blir nummer to. Fantastisk. Og her har vi da, vi får ta dette etter hvert, vi må ha med oss alle disse resultatene, for dette har vært en stor dag. Andre og Jakobsen på femte, og helt uoffisielt i skiflygningscupen, så er stjernen på tredjeplass når vi ser den store overraskelsen. Takket være Rune Welta, så hopper Norge inn til beste nasjon i nasjonskampen. Gratulerer hele Norges hoppnasjon. Ja, vi gjør det. Vi har fått den uttellingen i dag. Nasjonskampen nummer to i rennet. Bardal nummer to i den store cupen, stjerne nummer tre, og vi håper dere som har fulgt med NRKs hoppsendinger fra Lillehammer hele reisen til Planica har hatt det koselig, og vi gleder oss allerede til 2014-sesongen. Bredesen og Skeie takker for seg i Planica, Slovenia. Oi, dette var jo veldig uvanlig i en hoppbakke. Gikk vi glipp av det der, Arne? Vi så det ikke. Og på plastene, det er jo plast der med reklameskiltet, der klarte du ikke han å løpe. Han har i hvert fall fått den oppmerksomheten han ville ha. Det er jo mange som har forsøkt dette på fotballarenaer, og da har produsentene holdt kameraene unna, men her viste altså den slovenske produseren mannen som løp ut på sletta, og som ikke greide å holde seg på veien, og det var et klart fall, og der skal han trekkes 7 poeng av alle 5 dommerne. Ja, jeg er ikke sikker om dommer er klar over det, eller? Jeg er uenig om det var fall, kanskje. Da går vi videre nå.